Vi skal gå inn i norske ord og se litt på kompleksiteten i de. I andre forelesning så har vi sett på samspillet mellom trykk, lengde, tonelag i norske ord. Og da ble det sagt at jeg skulle komme tilbake til en del problemstillinger der. Kanskje den forelesningen jeg vil illustrere for dere at norsk er virkelig et komplekst språk når det, vi går inn virkelig og ser på hvordan norske ord er bygd opp. For det første så er det jo rimelig å dele ord etter antall stavelser. Og vi har da en stavelsesord, altså typen i, for, må. Og så har vi flere stavelsesord. De flere stavelsesordene kan være av ulike typer. Vi har bøyningsformer som hus, huset. Og bare for å sette norsk litt i kontrast, hvis man ser på kinesisk eller vietnamesisk, så vil en ikke finne bøyningsformer av denne typen. Ord eller bestemthetsendelsen vil framstå som et eget ord. Det ser vi jo allerede når vi kommer til engelsk. Det heter the house. Vi får ikke noe endelse som hektes på da. Og det betyr jo at sett utenfra så vil altså bøyninger av ord føre til at substantiv, adjektiv og verb framstår som litt sånn ustabile størrelser. En kjenner ikke igjen ordet som en enhetlig fast størrelse på samme måte som en gjør i vietnamesisk eller kinesisk. I tillegg kan ordet være avledning, at man med utgangspunkt i rot lager et nytt ord, for eksempel et adjektiv som huslig. Eller man kan sette sammen flere ord og få nye ord. I dette tilfellet hustak. Så vi ser at flerstavelsesord altså har flere, eller de kan oppstå gjennom flere ulike prosesser. I et flerstavelsesord som bil, bilen, og vi kikker det på bilen, så har vi da et første ledd i rot som har trykk, og en andre stavels som er trykksvak. Og de trykksvake stavelsene de finner vi igjen i avledningen også, så vi kan ha fra å søke, så får vi da en søker. Men det betyr ikke at alle avledningen må være trykksvak. Alle bøyningsendelser er trykksvak, men ikke nødvendigvis alle avledninger. Så vi har der en søknad. Og okay, hovedtrykket ligger på første stavelse, søk, men andre stavelse her har et bitrykk. Og hvordan vet vi at den har et bitrykk? Jo, vi har et veldig tydelig signal her på at vokalen er lang. Og i en annen forelesning så har vi gått igjennom strukturene, prosodiske strukturene i norsk, og da så vi at ett vilkår for å få en lang vokal er at stavelsen har trykk. Så søknad, altså nad gir trykksterke avledninger. Buskap, samme. Lang A, smakfull. Den har også bitrykk på andre stavelse. Men her er det kanskje litt vanskeligere å fastslå om andre stavelse har bitrykk eller ikke. For vokalen er kort, og vi vet at korte vokaler kan vi også finne i trykksvake stavelse. Men hvis man hører på ordet her, smakfull, så hører man at det er to prominente stavelser med omtrent samme styrke, så å si. Ja. Flerstavelsesord i norsk kan jo være laget på ulike måter. Da. Vi kan ha to enstavelsesord, altså vi har ord som husbåt. Så kan vi ha arbeidsplass, som er et flerstavelsesord, pluss et enstavelsesord. Så kan vi ha parlamentsmedlem, som er flerstavelsesord, pluss flerstavelsesord. Så kan vi ha et ord som rødvinsglass, der rødvin først er sammensatt av to enstavelsesord til et flerstavelsesord rødvin, og så hektes det på glass igjen da. Eller vi kan ha et ord som departementsrådsutvalg. Så vi ser her at det er ulike strukturer som fører fram mot den formen som ord får. Ressursene her, råvarene her, kan da være enstavelsesord eller flerstavelsesord. Og de kan da kombineres på ulike måter. Da. I og med at de her er ord eller enkeltord, så vil det i de ordene her kun finnes ett hovedtrykk. Og i de to første så har vi hovedtrykket på første stavels, husbåt, arbeidsplass. Mens i, og det gjelder også det fjerde, rødvinsglass. Mens i parlamentsmedlem så får vi hovedtrykket på tredje stavelse, parlament. Og på det siste ordet
departementsrådsutvalg, så får vi det faktisk på fjerde mang. De andre stavelsene som har trøkk, altså båt i husbåt, plass i arbeidsplass, medlem i parlamentsmedlem, de stavelsene som har trøkk i de andre delene av sammensetningen, de har et bitrøkk. Og det kan, etter hovedtrøkket, så kan det være flere stavelser med bitrøkk. Det ser vi tydelig i det fjerde ordet der. Rødvinsglass. Der altså rød har primærtrøkk, og vin og glass har sekundærtrøkk, eller bitrøkk. Så konklusjonen så langt, altså at kategorien ord viser fram komplekse mønster i norsk når det gjelder struktur, altså sammensetning, hvordan vi kan bygge det opp, og det viser også kompleksitet når det gjelder distribuering av trøkk. Og det er mer. I flerstavelsesord så kan jo trøkket være plassert på ulike plasser. Vi så det jo illustrert med parlamentsmedlem og departement, som var en del av et større ord. I usammensatte ord, som har flere stavelser, så kan trøkket stå på første stavelse som i kaffe, eller i andre stavelse som i kafé. Og er det sammensatte ord, så kan vi da ha trøkk på flere stavelser, som i hustak. Vi kan prøve å analysere, eller gå inn på tostavelsesord, og se hvordan de kan være strukturert. Hvis vi nå tar tostavelsesord som består av en første stavelse med hovedtrøkk, og en andre stavelse med bitrøkk, så har jo begge stavelsene trøkk. Og det er jo kravet som må ha tilfredsstilt for at vi skal kunne få en opposisjon mellom kort og lang vokal. Så i begge stavelsene som har trøkker, kan vi ha kort og lang vokal. Det betyr at vi kan ha to stavelser med lang vokal av typen hustak. Lang vokal i hus, lang vokal i tak. Vi kan ha lang vokal i hovedtrøkket og kort vokal i bitrøkket, som i sjømann. Sjømann. Eller vi kan ha kort vokal der vi har hovedtrøkk, og lang vokal der vi har bitrøkk, som i plastbåt. Plastbåt. Eller vi kan ha kort vokal i begge, kappgang. Så når en ser et norsk ord, når en kommer til Norge og skal lære seg norsk, en ser et norsk ord med to stavelser, så er det ikke gitt hva slags uttale ordet må få. En kan ikke sånn umiddelbart avgjøre om trøkket skal ligge på første stavels eller på andre stavels. Og en kan heller ikke, hvis trøkket ligger på første stavels, avgjøre om andre stavelse er trøkksvak eller har et bitrøkk. Og om første og andre stavelse har trøkk, altså hovedtrøkk på første og bitrøkk på andre, så kan en heller ikke automatisk avgjøre om det er lang vokal eller kort vokal i de stavelsene. En må altså inn, en må ha kunnskap om ordet for å finne ut her. Vi kan prøve å oppsummere det her og prøve å lage noen slags mønster, en grafisk framstilling av hvordan norske tostavelsesord ser ut. Og vi kan da la en stor X illustrere en trøkksterk stavels. Det vil innbefatte både primær- og sekundærtrøkk. Og en liten X en trøkksvak stavelse. Og en understreking viser at det er lang vokal i stavelsen. Og vi kan da gi en feit X for primærtrøkket. Og vi ser da at ordet huset, det kan vi symbolisere med en feit X med understreking og en liten X. Altså en trøkksterk stavels med lang vokal. Kaffe har trøkksterk stavels først og kort vokal. Så har vi ord av typen bevis og bevisst. Trøkksterk andre stavelse med henholdsvis lang og kort vokal. Og så har vi sammensetningen da, med lang vokal i begge. Hustak, lang først, sjømann, lang sist, plastbåt og kort i begge, kappgang. Totalt er det altså 8 ulike mønster her. Og vi har nå ikke tatt hensyn til tonelag. Når det gjelder trestavelsesord, så kan en da tenke seg trestavelsesord som har trøkk på første stavelse, og de to andre er trøkksvak. Så kan det ha hovedtrøkk på første, bitrøkk på andre, og trøkksvak tredje. Hovedtrøkk på første, trøkksvak på andre, og bitrøkk på tredje. Eller hovedtrøkk på første,
bitrykk på andre og tredje. Ordet kan også ha hovedtrykk på andre stavels og svagt trykk på tredje, hovedtrykk på andre og så bitrykk stavelse på tredje, eller det kan ha hovedtrykket på tredje stavels. Alle de her stavelsene som merker med feit x og stor x, de kan ha lang og kort vokal. Så det betyr at en kan lage en ytterligere mer kompleks oversikt over hvordan norske trestavelsesord ser ut. Og så kan en på toppen av det her legge inn tonelagsfenomen. Og tonelag vil her gjelde for alle strukturer unntatt den siste, altså med hovedtrykket på siste stavelse. Og går en igjennom det her og arbeider systematisk, så får en et ganske stort antall trestavelsesord, eller mulige trestavelsesord i norsk. Altså, nå tenker jeg på den prosodiske strukturen. Det kunne jo være en oppgave å prøve å stille opp til alt dette, og se hvordan det vil, hva utfallet vil bli. Kanskje noe sånt som det her. Igjen, men da skal lære norsk og ser for seg et trestavelsesord, og skal måtte prøve å bestemme hva er uttalen av det ordet her, så er det her på en måte alternativene, de prosodiske alternativene, en kan velge mellom, som en kan legge på ordet. Det som er litt interessant er, når man for eksempel lurer på uttalen av et ord, og en ser den her liksom kaotisk oppstilling som det her, og en lurer på hvordan skal ordet uttales, så er det jo rimelig at en går i en ordbok for å se hvordan ordet uttales. Og det er ikke helt enkelt i norsk. Ordbøker er veldig forsiktige med å angi hvordan ord skal uttales. Til en viss grad så finner vi markering av trykk. Lengde er det lite markering med, og det er massevis av ord som ikke har eller som ikke har markering for hvordan ordet skal uttales. Det er jo problemstillingen som vi har berørt andre plasser også. Vi kan fortsette her og gå gjennom firestavelsesord. Jeg skal ikke gjøre det, men bare vise dere hvordan en sånn oppsett må starte. Først har vi firestavelsesord med trykk på første stavelse, trykk på andre, trykk på tredje, trykk på fjerde. Alle andre stavelser er trykklett. Så kan vi ha firestavelsesord med to stavelser med trykk. Den første har bitrykk, og den andre har hovedtrykk. Og den første kan da, hovedtrykket kan stå på første stavels, bitrykket på andre, tredje eller fjerde. Så kan vi flytte hovedtrykket på andre stavels, og den bitrykkstavels kan da stå på tredje eller fjerde, og så videre, og så videre. Og vi får et enda større antall mulige firestavelsesord enn trestavelsesord. Så norsk. Det som særpreger språket vårt er for det første at vi har en kompleks stavelsestruktur, det har vi sett på en annen forelesning. Vi kan ha opp til tre konsonanter først i ord, og fire sist i alle fall. Og det er på en måte det er vel ikke kjent hvor mange mulige stavelser, eller hvor mange stavelser som er i bruk i norsk. Og hvor mange, de her beregningene som vi har begynt på her, jeg tror jeg ikke er fullført av noen. Jeg har i hvert fall aldri sett en komplett oversikt. Men jeg vil jo anta at antallet stavelser og kombinasjonen med prosodiske trekk vil gi et veldig stort antall stavelser i norsk. Jeg kommer til et tall litt etterpå. Så får vi da forhold knyttet til kombinasjon av trykk og lengde. Vi kan jo gjøre en sånn beregning som vi har begynt på her. Men om norsk er forutsigelig, ja, hvis man på en måte har internalisert alle reglene, er voksen opp i språket her, så kan vi nok gi en form på et nytt ord, hvordan det skal uttales. Men ikke bestandig. Vi har vel tidligere vært innom ordet pompetermos, som noen satt og diskuterte på, hva er pompeter slags grønnsak? Har man nå begynt å lage mos av pompeter? Hette en annen gløgg person sa at det er ikke pompetermos, det er pumpetermos. Så selv folk som har norsk som førstespråk kan altså bom når det gjelder
trykkplassering gjorde. Og vi ser hvilke konsekvenser det har. Meningen forsvinner jo. Den opprinnelige meningen forsvinner totalt. Så pumpetermos var så svaret her. Hvis vi ser ordet over her, altså hvor det står fire stavelser da, så er jo spørsmålet, er det ordet her fotografer, altså flertallet fotograf med trykk på tredje stavelse, eller er det imperativ av verbet fotografer? Ja, begge er jo norsk uttale god som noen, men her må man altså kikke enda lenger ut, man må se i konteksten for å finne ut, er det her en kommando som er gitt, eller er det beskrivelse av et substantiv i flertall? Ja. Enkelte språk er det mulig å beregne hvor mange mulige stavelser en finner. I norsk er det ikke gjort noe systematisk arbeid. Det enkelte kilder sier at det er kanskje 5000 forskjellige stavelser i bruk. Og noen mener at det er kanskje 50.000 mulige stavelser i norsk. Personlig så tror jeg nok at tallet 50.000 er litt lågt faktisk. Vietnamesisk har 7084 mulige stavelser utifra kombinasjonen av lyder som opptrer først i stavelsen, inn i stavelsen og i slutten. Mens mandarin faktisk bare har 413. Et forbausende lågt tall. Nå har jo mandarin fire toner, sånn at den kan jo gange det her med fire og få 1652 stavelser. Men så er det faktisk sånn at ikke alle av de 1652 stavelsene er tatt i bruk i mandarin. Jeg tror det er rundt 1200 faktiske stavelser som er i bruk da. Så mandarin bygger altså rundt et relativt lite og oversiktlig antall stavelser. Så spranget da fra mandarin til norsk er ganske stort. Altså mandarin, ja, jeg vet ikke, under 1% i alle fall at jeg oppsetter her, under 1% av mulige stavelser i norsk. Ja, trykkplassering. Generelt sett kan man si at i norsk så er trykkplasseringen uforutsigelig. Ord som vi har fått fra norrønt har trykk på første stavelse, mens lånord har trykket plassert overalt. Litt avhengig av hva slags språk ordet er hentet fra. En del ord blir jo tilpasset til norske dialekter, så vi kan jo få ordformer som stasjon, for eksempel, hvor man flytter trykket fra andre til første stavelse. I min dialekt, det vil jeg si stasjon. Fransk er mer forutsigelig. Da legges trykket på siste stavels. På polsk, nest siste. På finsk, første, og så videre. Sånne oversikter kan man da finne for språk. Og hvis norsk inngår i en sånn oversikt, så står det kanskje første stavels, men det bør stå i bak med stor bokstave NB. Uforutsigelig. Jeg bare så vidt nevnt tidligere at vi hoppet over tonelaget i oversiktene som vi har gjort det. Så regner vi inn tonelag i alle sekvenser som har en trykksterk stavels, fulgt av en stavels med et svakere trykk, som enten kan være en svak trykkstavels eller en bitrykkstavels, så får vi da valget mellom tonelag 1 og tonelag 2. En annen plass har jeg argumentert for at vi kan se bort fra tonelag i uttaleundervisningen. Men trekker man det inn, så må man da begynne å multiplisere det her med to. Så de 8 ulike typene tostavelsesord vi hadde i norsk, må man da multiplisere med to. Da får man 16, men så må man også trekke ifra de tilfellene hvor en har hovedtrykkstavelsen sist. For da gis det ikke mulighet for tonedagsopposisjon. Så i oppsummering om norsk da, varierende stavelsestruktur, så 0-3 lyd er i framlyd, 0-4 er i utlyd. Vi har lang vokal i kjerne, og stavelsen som den inngår i, den er da styrt av prosodiske trekk som hovedtrykk og bitrykk, som da styrer lang kort vokal, eller vi må her velge mellom lang og kort vokal, og så trykksvake stavelser som gir oss en kort vokal. Så har vi varierende antall stavelser i ord, og den variasjonen kan vi finne innenfor røtter, altså at en ordrot faktisk har flere stavelser. Men så kan vi få ulike antall stavelser i ord avhengig av om det er sammensetning, bøyning eller avledning. Og så vil det da
varierende plassering av trykk i det lange ordet. Hvilken stavelse har hovedtrykk og eventuelt bitrykk? Vi har da tre trykkkategorier. Hovedtrykk, bitrykk og svaktrykk. Og vi har to tonelag. Og dette tror jeg må være nok til at vi kan si at vi står overfor et komplekst språk.